tirsdag I forrige uke var første gang jeg har malt på sånn et halvt år. Ja, forresten. Det ikke helt sant. Fordi jeg var på en live I begynnelsen av oktober, hvor jeg malte I rolle. Og det var så kult. Jeg spilte den her relativt unge, ubekymret franske kunstneren på besøk på det skotske høylandet. Lang historie. Og det å male I rolle en ting jeg har hatt lyst til å gjøre en stund. Og liksom finne ut hvordan det å male og være en annen person når jeg maler, og bruke en annen type stil enn det jeg vanligvis gjør. Den typen der ting. Og det har vært utrolig interessant. Og det sånn, det pussig da, for jeg malte lørdag formiddag sto jeg kjempelenge ute med staffeli og oi, der. Og liksom gammeldags sånn rund palett malt stående ute, og det var kult og digg og og så kom alle de andre og liksom satt på benker rundt meg og så på at jeg malte, og det var litt awkward, men samtidig så var både jeg og Josefine rollen min, både jeg og Josefine var sånn inni det vi holdt på med, eller inni det Josefine holdt med. Det litt mange lag der. For liksom, jeg kan male, Josefine kan male. Jeg lot som jeg var Josefine, så ja, ok. Og det var så kult å stå der og male I rolle ute med staffeli. Jeg har ikke gjort det så mye, sant? Jeg har ikke stått ute og malt landskapsmaleri på, altså ever egentlig, jeg har ikke gjort det. Det liksom ikke en sånn ting som jeg har gjort, fordi jeg har så mange ting. Altså du trenger så mye, altså du trenger staffeli, og du trenger malinga, ha med deg malinga ut, og alle de tingene der litt sånn, det litt mye, så derfor så har jeg latt det være. Egentlig ganske teit. Josefine gikk også rundt med den her. Men jeg kan ikke, jeg elsker sånne bøker. Jeg har snakket om det en gang før. Jeg har en video om at jeg elsker notatbøker, og at jeg ikke klarer å la være å kjøpe dem. Jeg gikk ut for å kjøpe en skissebok til Josefine. Og Josefine satt med den her hele tiden og tegnet ting hun syntes var pent, eller altså så jeg gjorde litt forarbeid, for jeg satt og jeg tegnet forskjellige ting på forhånd, sånn at skisseboka ikke skulle se helt 100% ny ut, for det ville ikke gitt mening. Så jeg liksom tegnet sånne små ting på forhånd da, ikke I rolle. Blant annet da, så har jeg tegnet andre personer som skulle være på liven da. Det synes jeg var gøy. Dealen med Josefine at hun litt skal jeg si, avlogget, litt distré og forvirret og glemsom og ja, jeg tror egentlig distré den beste måten å beskrive på. Så hun ser noen ting hun synes fint, og så tar hun boka si, og så tegner. Det kan hende hun får til å holde en samtale gående samtidig, sånn som den gangen hun satt og pratet med han herren, og tegnet han. Det faktisk, jeg tror det den beste skissa. Josefine tegner de tingene hun synes ser interessant ut, og det litt sånn som jeg ser en ting som jeg synes ser interessant ut, og så tegner jeg liksom, så starter jeg med den tingen, som for eksempel så det en dame som, altså spilleren gravid, så hun spilte selvfølgelig en gravid rolle, og det var noe med måten magen var I forhold til kjolen og måten hun satt på, så jeg bare, oi, jeg må tegne den magen. Så Josefine tegnet den magen, men da, når magen begynner på midten, så havner liksom ansiktet litt sånn squashet oppi her. Men det var jo ikke ansiktet som var interessant den dagen, sant? Nei. Josefine klar over at hun flink. Det liksom, det ikke noe særlig falsk bluferdighet der I gården. Hun flink og vet det, og på en måte, sånn verden bare. I motsetning til meg da, som jeg synes det litt awkward å ta imot skryt. Men det tror jeg kanskje en sånn flink pikegreie som jeg bare burde slutte med.
Men det lettere sagt enn gjort da. Så det å ta imot skryt i rolle, det var litt rart. Ok, men det var ikke den liven jeg skulle snakke om, pokker også. Ok, railing it in. Ok, det jeg mente å si var at det er et halvår siden jeg malte som meg selv. Det er et halvår siden jeg har malt. Det er liksom... Jeg har oppdaget det at jo lenger tid det går mellom hver gang jeg maler, jo vanskeligere er det å begynne igjen, og jo mer lyst har jeg. Jeg synes det er litt rart. Det er faktisk veldig merkelig. Fordi at da har jeg lyst til å male, og ikke lyst til å male på en gang. Og grunnen til at jeg ikke har lyst til å male er at jeg vet at når det har gått et halvt år, så er liksom malemuskelen, den er ganske rusten. For på en måte det å male, det å være kreativ generelt, er en muskel. En evne som kan læres opp. Og som relativt fort blir på en måte borte hvis du ikke gjør noe med det. Grunnen til at jeg ikke har lyst til å male da er jo fordi at jeg vet at det kommer til å bli dårlig. Det jeg maler nå er dårlig. Det fører liksom ingen steds hen. Det maleriet bak meg er liksom, det er a hot mess. Det er bare rot. Og mesteparten kommer til å være malt over før jeg er ferdig. Og det er jo... Sånn har det vært en del i det siste. Men samtidig så er det bare... Og så elsker jeg jo å male. Så det jeg trøster meg med da, er at jeg har hatt... Altså malemuskelen har vært godt trent før. Så jeg kan trene den opp igjen. Og så lenge jeg maler, så vil det gå seg til. Det er i hvert fall erfaringer. Det er det som... Erfaring tilsier at det kommer til å gå seg til. For jeg har jo gått lange perioder uten å male før, ikke sant? Jeg har hatt malesperre mange ganger. Rundt eksamenstida og sånn har det vært grusomt. Selv om jeg har malt i stedet for å lese til eksamen nå, ja da, men altså liksom... Men liksom bra eller ikke. Veldig deilig å maling liksom under og rundt neglene. Igjen. Veldig deilig. Trene opp den muskelen da. Kanskje det må trene opp den muskelen telle for videoblogging også? Lov håper jeg.